there. Er det fint? Ja. Hvor mange ganger har vi kjørt deg? Fire. Fire. Har du det? Jeg leder fem. Fire. Her kommer Hallvard og Mika. Det gikk ganske bra, synes jeg. Det lyser fortsatt. Er du på video-vogna? Ja. Edvard hadde lyst til å kjøre bumpeløypa. Skal vi prøve bumpeløypa? Da